Jeg tog nettstudiene personalledelse og prosjektledelse på Høgskolen Kristiania. Jeg startet Oslo Bevertning 2018. Det er et selskap der vi jobber med eventer, arrangementer og personell. Jeg bare kjenner at blodet bruser skikkelig når jeg har veldig mye å gjøre, for da skjer det sannhetens øyeblikk. Den kvelden der skal vi gi den beste servicen, alt skal gå knirkfritt, og det er det vi har jobbet for. Jeg har jo jobbet mye med det praktiske, sant? Og det å få på plass teoridelen, det var en veldig viktig brikke da. Jeg tenkte at mitt studie må jo være en veldig, veldig fin måte å studere på uten at det går utover noe annet. Det er fleksibelt. Man kan studere når man vil og hvor man vil, og studere sitt eget tempo. Jeg har blitt mer strukturerte, mer motiverte, fått mye mer selvdisciplin, og jeg skal jo fortsette å studere neste år, og det ble nettstudier. Det passer til nåtiden da.